Rødt, it's now a pleasure to welcome on the stage Tarjei Sandvik Mo and Iman Meskini. Det vi som har fått æren av å offentliggjøre de fem filmene som I år kandidater til Nordisk Råds filmpris. Prisen deles ut for 14. Gang, og det en av Nordeuropas største og mest prestigefylte priser, og den på 350 danske kroner som fordeles likt mellom regissør, manusfatter og produsent. 350.000, tror jeg til og med. Hva var det så? 350. ja. Og nå vi endelig klare for å avsløre hvem årets fem nominerte og som skal havne I det gode selskap sammen med blant annet Joachim Trier, Aki Kaurismäki, Lars von Trier, Pernilla August, Roy Andersson, Dagur Kari og Ruben Østlund. Vi ber de nominerte komme fortløpende opp på scenen. De nominerte til Nordisk Råds filmpris 2017 Fra Island, filmen Hjartastein, regissør... Regissør og manusforfatter Gudmundur Gudmundsson og produsentene Anton Mani Svansson, Jesper Morthost og Lise Orheim Stender. Sistnevnte ikke I dag, men de andre her. Norge, filmen Fluefangeren. Regissør og manusforfatter Iser Aliu, som I kveld opptatt med innspillingen av sin neste film, og produsent Khalid Maimouni, som heldigvis her I kveld. Fra Sverige, filmen Sameblod. Ja, hverken filmens regissør Amanda Karnell eller produsent Lars Lindström kunne være her I kveld, men de fortjener en applaus, så ja. Fra Finland, filmen Little Wing. Regissør og manusforfatter Selma Vilhunden og produsentene Kale Aho og Kai Norberg. Og fra Danmark, filmen Foreldre. Regissør og manusforfatter Christian Taftrup og produsent Thomas Heinesen. Vi gratulerer med nominasjonene. Gi alle sammen en stor applaus!